Hallo, og velkommen til en litt spesiell episode av Feed the Flame. Som dere ser, så har jeg skrudd på Creative Mode. Og er nede med et fengsel som er lagt på serveren. Der kaster vi rett og slett de som ikke oppfører seg. Så skal vi bort her og så kikke på der jeg holder på med at jeg ikke filmer. Som dere ser, her er da huset mitt. Jeg tar en runde rundt det. Det ligner ganske mye på det huset jeg lagde på serien. Og det som da mangler på serien, det er denne vindmølla her. Som er grunnen til at jeg lager det tårnet hver gang. Hvis vi flyr videre her, og så har vi gård her. Her har vi sauer, griser og kyr. Jeg har drevet litt med mistkraft, sånn at jeg åpner for forskjellige verdener, og da fant jeg disse sauene her. Nei, kyrene. Og måtte rett og slett lage et avløk til deg jo. Videre her, så er dette coke oven-systemet mitt. Det som er litt dårlig med det, det er at kjærrene driver å stoppe, så jeg må skue de i gang. Jeg vet ikke hva det er som gjør det, om at det er zombier, eller hva det er. Her forstår jeg jo i hvert fall hva det er. Her er det noen som har kost seg litt på mine bekostninger. Men det skal vi nå ta igjen for senere. Da flyr vi litt videre, og så ser vi. Jeg kan vise, jo, jeg kan forklare litt med dette systemet. Coke ovens, det er noe som hører til railcraft. Og det er disse maskinene her. Det var det jeg snakket om når du lager coke coal. Coal coke. Så hiver du rett og slett vanlig coal oppi denne kista. Blir trukket ut når en kiste kommer her, lagt oppi den. Den tar den med seg opp her. Og så slipper han det oppi disse furnasene. Og de lager du da om. Hiver det inni den kista som kjører rundt der. Som legger cold coke oppi her. Her ser dere ei stack, så det er noen her på serveren som har lagt oppi. Og kom til å hente. Nå har jeg glemt å hente. Det er jo et biprodukt av coke-ovnene som heter creosote oil. Og det blir hentet ut på siden her fra denne tankkarten her. Og det blir sluppet inn i denne iron tanken. Av en eller annen grunn, så jeg vet ikke om at det er decay eller noe sånt på det. Men over tid så har det jeg hadde av creosote oil, det har forsvunnet. Men jeg bruker det jo egentlig ikke, så det gjør meg ikke så mye. Dette er gresskar og vannmelonfarmen min. Hvis det er noen som følger med på Jogscast, så vil dette designet være kjent. For jeg har i grunn kopiert det fra skinn. Samme spiller, eller er en av de i Jogscast. Det har jeg også kopiert dette designet på Nether-portalen. Jeg liker ikke når portalene er bare den stygge portalen der står oppe på et fjell eller midt på et område. Så jeg liker at det ser litt fint ut. Jeg har også drevet med synking av Nether-portalen, sånn at jeg alltid kommer, selv om at det andre lager andre portaler på serveren, så kommer jeg alltid ut av den når jeg går inn i den. For det, ja, jeg kan ta oss og forklare det, hvordan det fungerer senere hvis det er noen som er interessert i det. Vi går rett og slett inn i huset. Her ser det jo nok så vanlig ut. Men vi begynner oppe i andre etasjen.
her i soverommet mitt. Har ennå gjesteseng, for det er innimellom når det er mørkt, så er det noen som ikke gidder å gå bort til huset sitt. Så da sover de her. På sverdet mitt så har jeg en enchant som heter Vårpal. Det er ganske mye enchanter, for de av våpentyperne her, de har høy enchantability. Sånn at du får gode og mange enchanter på de når du er level 30 og enchanter. Vårpal betyr at når du dreper, så har du sjansen til å slå hav av de. Litt grotesk, men det er bare et spill. Så da har jeg et trofé her fra en av de andre som spiller på serveren. Videre så går vi inn på biblioteket. Her er det da jeg driver med mistkraft. Så lager jeg verdenene med disse sidene her. Binder det sammen til bøker. Og så klatrer jeg opp her. Og går inn denne portalen til portalrommet mitt. Her ser dere, her har jeg to portaler som leder til huser på andre, eller til andre sine huser på serveren. I tillegg til at jeg har to verdener. Vi kan hoppe inn i denne som jeg kalte Mining World. Det som er greia med dette, det er at det blir ikke alltid helt sånn som du har tenkt det. Og akkurat denne verden er ikke noe god å mine i. Som dere ser, så er det tendrils med oakwood. Så det denne er fine til, det er rett og slett å hente tre. Men den er litt ustabile, så den kommer nok etter hvert til å bli slettet. Da glemte jeg å ta med meg en linking book, så da jukser jeg litt og skriver med slash home. Det er en funksjon vi har på serveren som gjør at det er litt lettere å komme seg rundt. Vi går videre ned i kjelleren. Disse portalene her, det er noe som er funnet i grotter og kister. Det er rett og slett portaler fra Portal Guns, bare at de er stasjonære. Så du setter de opp og så velger hva type og fargeportal det skal være. Her inne så begynner vi her, med denne store greia her. Det er del av ME, som er det siste jeg begynte på serien. Her ser du da masse patterns til forskjellige ting du kan bygge. Det er furnace, maskinblokk, generator og litt sånne ting. Det den gjør, det er at jeg går inn i crafting-terminalen min. Den lagde jeg jo i forrige episode på den andre plassen. Her ser du at det her er det ganske mye inni. Så da bare søker jeg på det jeg har lyst på. Iron for eksempel. Tar ut det. Og så setter det sånn som jeg vil ha det. Men med enkelte ting så trenger jeg ikke det engang. Hvis jeg trykker der to ganger, så får jeg opp en del recipes. Og det er de som ligger inne i denne heren. Så da kan jeg rett og slett bare si at jeg vil ha solcellepaneler. Jeg vil ha 8 stykk. Og begynn. Så ser vi her at han holder på å krafte. Det han krafter akkurat nå, det er coal dust. Nå så du at det var mye annet som kom frem her. Og da begynte han med å gjøre seg ferdig med det. Han har allerede kraftet 2 solar panels. Så det slipper jeg å gjøre dette, rett og slett. Mye av det som gjør at det går an, det har jeg gjemt bak her. Nedi her så er det interfacer som sier at hvis at maskinene spør etter den og den resepien, så skal du lage det av det. For sånn som coal dust og refined iron og glass for den saks skyld,
er sånne ting som du må ha de gjennomførende sær og sånne ting. Og da gjør det rett og slett det der nede. Og så er det jo et lagringssystem i tillegg. Jeg kan vise hvor det faktisk ligger. Jeg har gjemt det nedi her. Her ser du alt som er i dette systemet. Det begynner å bli ganske mye etter hvert. Man bruker 41 units per tick. Det vil vel si en 20-30 EU per tick, tror jeg. Så du ser her at det går sakte nedover. Og det er på grunn av at det er natt for deg her som driver dette. Det er solceller. Og de fungerer jo ikke på kvelden. Nedi her så er det den som holder harddiskene mine. Der ser du jeg har 5 av den største typen harddisker. Og så har jeg 1 av den andre største. Og den er det ikke kommet noe inn på enda, faktisk. Så det, der er det. Det, altså jeg bruker en blokk til å stable alt jeg har av ressurser. Hvis du ser her, så kommer det masse cobblestone inn. Jeg har en del, som dere ser. Av litt forskjellig. Dette er da ressurser som blir hentet inn fra quarryen min, som jeg har på et annet område. Det transporteres det med en ender chest, som er sånn at hvis at du har samme kodingen på fergene, så når du åpner den ene, så åpner du den andre. Det du legger inn i den andre, det kan du ta ut av den andre. Så det er egentlig det røyrer over veldig lange distanser, uten at du trenger røyrene, rett og slett. Og så har jeg en, et filter her. Så trekker jeg ut en og en stack, og sender det inn i disse. Hvis at det ikke er cobble, dirt eller gravel, så går det videre til denne diamantkisten. Som du ser her nå. Men det blir ikke værende veldig lenge der, for at under så har jeg del av dette ME-systemet. En ME-importbus, som trekker det ut og inn i systemet her. Så da kommer det inn i her. Ellers så har jeg en del furnacer, pulverisere, sawmill. Den er litt stilig faktisk. Han tar wood. Og for hver wood så gir han 6 planks. Og som dere vet, vi setter med da skal vi se. Sånn. Hvis vi setter en wood der, så får vi bare 4. Så vi tjener en del på å ha det inn i den. Ellers så har jeg litt IC2. Jeg har en kompressor. Den trenger jeg for å kompresse uranium. For jeg har en atomreaktor på området her. I tillegg så bruker jeg ekstraktere til å få røbber. Her ser du noe som jeg snakket om i en tidligere episode med overclockers. De, hvis du ser her, hvis jeg tar vekk dem, så går det ufattelig tregt. Og så setter jeg dem inn igjen. Der er det 8 stykk, så det går ganske mye fortere. Og hvis jeg hadde suttet opp en 9. der, så hadde det internal power supply begynt å gå ned. Så da har jeg funnet ut at 8 er sweet spoten på dette. Skal vi se, er det noe mer jeg tenker på i kjelleren? Nei. Ja, jeg bruker som sagt thermal expansion mye til dette, altså til crafting og sånne ting, og furnacer og så lignende, i stedet for IC2 som vi bruker der som jeg holder på.
Her er solcellene mine. Disse er low voltage solar array. De har jeg et par av der som jeg lager serien nå. Og de inneholder 8 vanlige solceller i hver av disse. Og så har jeg i tillegg en medium voltage solar array. Den inneholder 8 sånne igjen. Så det vil si 64 vanlige solceller i en blokk. Og da begynner det å bli ganske mye strøm. Videre så går vi rett og slett, ja, her er en liten enchanting-hytte. De trenger bøker, og så henter de kraft fra bøkene. Så kan du enchante våpen. Det ser du at jeg har gjort med alt her. Jeg har jo enchantet alt utstyret mitt. Så vi går ned i her. Så begynner det å se litt farlig ut. Jeg har alle reaktorene, eller chambers på. Du kan ha 6 kammer på reaktoren. Selv om at jeg bare bruker det første, så er det, den første den er 3 kammer, eller 3 linjer. Så er det en linje ekstra for hvert nytt kammer. Og dette er veldig basic. Men det er helt trygt også. Med mindre noen tar ut disse herren, så skal den ikke sprenge. Jeg har også suttet på en thermal monitor, som gjør at hvis at den blir varmere enn 6500, så gir den et redstone-signal som skruer av hele reaktoren. Og her står det da informasjon. T-en den står for hvor varmt det er. Så det er ikke veldig varmt. Og den må opp til 8500 for å begynne å smelte. Og den skrur seg av på 6500. Så det er relativt trygt. Den gir ut 35 EU per tikk. Det vil si at i løpet av de 2 timene og 46 minuttene som den kjører, så gir han meg 7 millioner strøm. Oi. Ja, jeg er greit. Det er greit. Inni her så har jeg en reaktor til. Dette er ikke en vanlig reaktor. Det er noe som heter en brider. Så når at jeg har brukt opp uranium fra denne reaktoren, så lager jeg det inni her. Disse er brukt opp, men det du kan gjøre med dem, det er at du tar brukte celler og setter dem inn i her. Og så lenge de er i nærheten av hele celler som kjøres, så blir de re-enriched, som gjør at du kan bruke dem om igjen. Det er jo ganske hendigt. Det koster litt å drive med dette, og nå kjører jeg veldig basic oppsett for de litt kraftigere. Da trenger du ganske mye kopper, for du bruker større uraniumceller. Her holder jeg på med bier. Alt er tropical bees, for jeg trenger silky comb. Og jeg bryr meg egentlig ikke så mye om det med å få forskjellige tretyper. Jeg holdt mye på med det på forrige serveren, og ble rett og slett litt leie. Så da gjør jeg ikke det så mye akkurat nå, men det kan være at i fremtiden så gjør jeg mer. Cactus farm. Sugar canes. Ja. Som sagt så liker jeg å ha litt forskjellig. Her er gruver mi, så jeg mener i. Nå vil jeg ta oss og ta dere med på besøk til rubberfarmen min. På besøk til noen av de andre på serveren. Kan vi begynne her da? Der står det et skilt. Det sier ingenting, men vi går inn.
Her var det egentlig ikke så mye. Men det er en av de som er på serveren her, som bor. Det er kjelleren, den har han akkurat lagt seg. Jeg vet ikke hva sannen er, om at det er noen som tuller med han, eller hva. Hunden hans er for tiden i skammekroken. Han har fått seg en sinte hund. Det er ikke min hund da. Nei. Min hund ser litt like ut. Her er lagret hans. Flott, flott. Det gamle lagret mitt. Som vi går øven på. Så holder han på med et eller annet her. Jeg skal ikke lese mye for at jeg kommer til å se denne videoen. Går vi inn i portalen her, så ender vi opp i kjelleren min. I portalrommet. Og da kan vi videre gå inn denne portalen, så kommer vi til neste. Han er litt mer avansert. Nå har ikke jeg tilgang til å trykke på noe her, for han har claimet området sitt. Og da kan jeg hverken åpne kister eller slå vekk torches eller noen ting. Som du ser så har han litt mer. Han er begynt med Dormionic Fabricator og litt sånne ting. Det er ting som jeg ikke helt kan med enda. For jeg har ikke drevet med det. Men det han snakker om at han holder på å lage her, det er en røbberfarm. Så jeg er veldig spent på å se hvordan det fungerer når at den kommer opp. Og om at det er mer effektivt enn å ta med en tritapp og gå og hente selv der. Det er det helt sikkert. Men hvor mye mer. Som dere ser så har han litt solceller på taket her. Litt forskjellige typer. Her er Bluetricity. De bruker han sannsynligvis ikke til noe. Jeg føler det er ikke så mye bruk for det egentlig. Og som en hver Minecraft bygger, så trenger jeg litt sauer, nye dyr og nye griser. Her holder han også på med noe mining. Dette er en mining well, tror jeg. Så det er altså en forgjenger til quarryen. Hvis at du ikke har råd til den, typisk. Så da den graver en blokk ned. Og hiver alt inn i den kisten der. Han har også begynt her. Designet er jo litt likt som hos meg. Eneste er at jeg bruker reinforced stone. Så hvis denne reaktoren skulle sprenge, så forsvinner sannsynligvis huset. For vi har doblet radiusen på atomsprengninger. Og så tok vi faktisk å teste det en dag. Vi backet opp hele serveren og sprengte den reaktoren. Og vi sprengte min reaktor. Hos meg så sto faktisk noe av steinene igjen. Så det, og det ble bare, hva jeg skal ta og gjøre det i en episode også, jeg. Skal vi vise litt hva det faktisk gjør med serveren når vi sprenger litt nukes. Så det skal vi få se. Da tar vi selvsagt backup av serveren, og så sprenger vi i vei. Her oppe er det en til som driver å lage. Jeg liker, jeg har funnet et design på svevende øy. Og, eller funnet han har kommet opp med. Og lager litt sånn middeladersk preg på bygget sine. Så det ser i grunn ganske kult ut. Jeg har holdt på ganske lenge her, men jeg skal ta en siste tur. Og det er mens vi flyr over brygget her til Sindre, så er det plattformen til Ann Halvar. Det er
Og en av de som spiller på serveren her, en av de som var med meg når vi startet serveren, og han holder til på denne plattformen. Vi begynte med spawn. Jeg kan vise dere hvor det er etterpå. Og, men så snart jeg sa at jeg ville drive med olje, så han forstod at jeg hadde flyttet fra det huset som jeg begynte med, så ville han videre her nå, og da har han lagt denne plattformen her. Han bor rett og slett på plattformen. Han er jo på ferie, så derfor er han ikke kommet så veldig godt i gang. I forhold til at vi begynte på samme tid, og dere nå har sett hva jeg har hos meg. Her er da, han er en graver, og veldig glad i quarries. Så det er vel det han gjør seg klar til. Til slutt så tar han bare og skriver slash spawn. Og der er vi. Det er velkomsten når du kommer på serveren. Skal vi bare stikke ut og så ta et blikk over spawn. Oi, nå kommer jeg på noe i distansen her mens disse chunks her loader. Ser du at her er det noe som sviver. Og det er jo da quarryen min. Så der er den andre av de enderkistene. Så quarryen her plukker opp, sender alt inn i kisten her. Og så sender den det inn i huset mitt. Dette er da en energy tesseract som gjør at jeg slipper strømledninger her. For quarryen den drives på strøm. Og da er alt du kan gjøre uten masse ledninger over lange distanser. Det er fint, synes jeg. Yes, da sier jeg takk for denne gang. Også når vi kommer tilbake for episode 10, så er det mer bygging og ja, forskjellig borte der som serien vanligvis er. Snakkes!